Stavanger, the most beautiful city in this world. Ja, det er vel ikke akkurat sol og sommer som preger været i Stavanger i dag. Det er til og med utsikten direkte så mye regn i dag. Disse bildene er tatt i nærheten av Værnes kirke. Ja, her ser dere regnet. Den blå faretruende linjen der. Og temperaturen er jo ikke høy de heller da, selv om det ikke akkurat er frost i Stavanger ennå, så har det noe. Det har vært veldig nær, og det har nå sluttet litt, og det snør jo i områdene rundt Stavanger. Ja, dere får ha en riktig, riktig god torsdag. Så snakkes vi forhåpentligvis i morgen. Ha det riktig godt. Imagine that.